Du sa i den første diktsamlingen din om versene dine at det ble ikke til mellom bøker at med et skrivebord, men var til ute i arbeid med skog og stein og jord. Er det slik stadig vekk? Ja, du vet, jeg har vært så. Jeg er ikke noen forfatter, jeg, da. Jeg er ikke en arbeidsmann. For jeg har aldri innbilt meg heller at jeg er noe annet enn arbeidsmann. For jeg har vært med til arbeid fra jeg var liten. Og gjør det også fremleis, enda er nå ikke akkurat i trengere så absolutt for å leve, for at jeg vil nå alltid leve likevel. Men jeg driver nå med denne frukthagen enda. Men lenge så gikk det rundt på dagarbeid. Skar tre og pakka frukt og ellers arbeidet med småhager og ellers alt arbeid så. Så fall fører rundt sånn i bygden. Ja, det var en særlig skjære frukter i en vøtterhange. Så da kunne det være småhager og arbeid på kyrkegården og eller slikt om somrene. Og så frukthenting og høstene og så da. Bakking da ute ved førjulsvøtteren. Ja, ikke jul da. Gikk rundt fra mann til mann og pakka. For det var jo førelig. Før eller gartnerhallen begynte å drive her. Men vers ble det også? Tja, en kvart måte å ha tenkt på. Det var med sammen arbeid. Og ja, sånn. Du har også sagt at du ikke tenkte på andre, men laget verset for deg selv. Ja, du vet i grunnen så gjør en vel da. Men du vet, når du vet noe kommer på trykk, så andre, eller høy, bättre läs upp, så kan det nog vara så att andra också syns många i det. För det är att jag tror då att dans och tåre säga mest tryggt ego och säga det han själv har upplevt, han kan snacka för andra också.